Da var det en ny episode, episode 6 i miniserien om gasser. Og da har vi kommet til dette her med giftige gasser. Og Kai-Arne, hva slags gasser er dette? Ja, giftige gasser er jo gasser som først og fremst virker på åndedrettsmekanismen vår, men også kan liksom angripe gjennom hud og øyne da. Ja. Og som da virker på kroppen med en eller annen form for forgiftning. Hva type gasser har vi som vi kan vite som er giftige? Ja, jeg tenker at sånn generelt da, innenfor industrien, ikke sant? Så hvis vi tar noen av de litt sjeldne som jeg kommer på, da, så liksom svoveldioksid, hydrogensulfid, hydrogenklorid. Altså det er gasser som man som brannmann har liten sjanse for å møte på. Det er liksom veldig sånn for ja, en eller annen spesiell prosessbedrift, eller at det er på laboratorier og forskningsinstitusjoner og den type ting. Og da er det ofte også veldig på små beholder, og det er mye sikkerhet rundt det. Men det som er vanlig, det er jo da ammoniak. Ammoniak er jo en veldig vanlig giftgass, ikke sant? Og, ja. Og det andre er jo ikke at den er så vanlig heller, men altså jeg tenker på den som kan være lurt å si noe ekstra om, så det er karbonmonoksid. Ja. Karbonmonoksid og ammoniak, tenker jeg, kan være viktig å belyse litt ekstra. Ja, kanskje vi skal gjøre det. Hvis vi begynner med ammoniak, hva brukes dette til, og hva er det? Ammoniak er jo da en gass som sånn egenskapsmessig ser veldig lik ut som propan. Den er i væskefase inn på en beholder, han har et damptrykk omtrent som propan, 7-8 bar, og har en tetthet som, altså han er i væskefasen når han lekker ut, men så blir det jo litt lettere enn luft når han lekker ut, da. Men bruksområdet, vet du, det er jo veldig mye som kjølemedie i ulike typer aircondition-anlegg, kjøleanlegg ute på fryserier og sånn kjøttproduksjon og den type ting. Det brukes også faktisk innenfor industrien til sånn herding litt grann, og brukes også noen sånne spesielle sveiseoperasjoner. Så det er et stort bruksområde, eller mange steder du kan finne det egentlig? Ja, men jeg tenker sånn, hvis jeg tenker litt høyt, så hovedsakelig innenfor altså det som er kull- og kjølemontører og den type industri, altså. Og det er vel egentlig det jeg kommer på opp gjennom historien, når det har vært ammoniak på avvei også, så er det veldig ofte i forhold til kjøleanlegg ved en bedrift. Hva er det som er farlig med dette? Altså, hva kan gå galt? Det som er med ammoniakken er jo at den, hvis du får pustet denne i deg, da, så er det jo først og fremst det at han fremkaller kjemisk lungebetennelse. Mm. Og dette er jo ting som kan oppstå ganske lenge etter at du har pustet din. Mm. Så at hvis du har liksom pasienter og har vært på et skadested, og folk har pustet en ammoniak, så er det veldig viktig å få dem til lege, og at de observeres i hvert fall 24 timer, kanskje 48 timer. Så er det å se at det liksom utvikles kjemisk lungebetennelse etter hvert. Det gjelder andre giftige gasser også, egentlig, sånn nitrøse gasser og sånne ting. Ellers er det selvfølgelig at han virker etsende på hud, da. Hud og virker den veien, og på øynene, og det er heller ikke noe hyggelig, selvfølgelig, da. Men hovedfaren er det at du puster dette i deg, og du kan si at ved 10.000 ppm, altså ppm, det er jo parts per million, ikke sant? Det er jo små deler, da. Men 10.000 ppm, det er det samme som 1%. Mm. Og da er ammoniak dødelig ved et åndedrag. Oi. Så for folk som jobber med dette her, og så liksom, hvis du skulle liksom få et stort utslipp og du ikke kommer unna, da, så er det jo veldig, veldig farlig. Og den er ikke synlig som gass før ved 4%.
Da kan du liksom se ammoniakskya litt inne i lokalet, eller hvor, det hvor dette skulle lekke da, ut og sånn, men før det så ser du det ikke. Hvilke farger er det? Nei, det blir bare som en sånn gulhvit sky, ja. Gulhvit sky, ja. Men jeg tenker at det som fint med ammoniak, det for folk flest da, det jo at hvis han lekker, så gir den en veldig tidlig varsel, for at du, den lukter jo så karakteristisk at du rømmer unna lenge før det blir farlig for deg. Med mindre du får en sånn brå, kraftig eksponering, så rømmer du unna sikrere områder før det blir veldig farlig for deg. Så når det gjort da, hvis det en større lekkasje, ikke sant? Og så ringer man brandvesenet da, så kommer man fra 110 da, og skal gjøre en innsats mot ammoniak. Og da det jo del opp da, i livreddende og skadebegrensende. Og livreddende innsats mot ammoniak, det kan man gjøre med vanlig PBI og fristluftapparat. Det går veldig, veldig fint. Men det klart, skal du være en lengre periode inne i en ammoniaksky og jobbe, så bør du jo ha på deg en kjemdrakt, kanskje. Ja. Hvordan kan vi håndtere ammoniak som på lekkasje, en tur eller damp, så det som svinner? Det som med ammoniak er jo, en ting hvis man får på en måte stengt beholderen, eller hvis det en beholder som har veltet, det skal mye til, men altså bare tenk tanken at det høl i en beholder. Da. Ja. Så må man, det gjelder jo alle kjemikalier og så videre for øvrig, at du prøver å løfte opp hvis det noe væske ut, så det bare kommer gass i stedet. Da blir jo utslippet mye mindre. Og det som veldig fint med ammoniak, det jo egentlig bare ha en presenning eller noe sånt. Kaste over der hvor det lekker. Hvis ikke du får stoppet lekkasjen der og da, så hiv over en presenning, så vil jo da gassen rekondenseres fra gass tilbake til væske. Oh, ja. Og så kan du i stor grad samle det opp, eller konsentrere deg om å vaske bort ammoniakgassfasen som kommer på en måte trekkende ut forbi presenningen. Da. Fordi at ammoniak og vann, det blir salmiak. Sånn at det å vaske gassskya med vann, det vil tynne ut og hindre utslipp som reiser av gårde. Så det veldig bra, men det veldig viktig å huske på at man ikke har vann i væskefase ammoniak da. For det væskefase ammoniakken som ligger på bakken, den jo, vi det, 33 minus eller noe sånt. Hvis du har vann i den, så øker du fordampingen, og så får du større utslipp. Ja. Og det vil du jo absolutt ikke ha, når du først har prøvd å begrense det med en presenning da. Ja, så presenning på væske og vann på gass. Ja, og så jo det med alle de gassene vi har nevnt til nå, da. Det jo gasser som lett kondenserte, altså væskefase inne på flaska ved lavt trykk. Ingen av disse beholderne, så langt jeg vet, har noen form for trykkavlastning. Ok. Fordi det giftig gass, så vil man holde det inne lengst mulig, og det betyr at på et skadested hvor det for eksempel varmepåvirket flasker, skal man være veldig forsiktig, fordi at de vil jo kunne ryke ved en relativt lav temperatur, så for å unngå det, så det jo viktig å få kjøle av de veldig, veldig fort da. Så får vi jo tenke og håpe at de som driver med dette her såpass profesjonelle at de lagrer det på et sted hvor det ikke kan bli varmt. Ja. Ja, nei, men det noe greit det. Og så har vi en annen type gass. Og det jo brandmann sin verste fiende da, kan man nesten si. Det jo karbonmonoksid. Karbonmonoksid, ja. Yes. Som vi forkorter til CO. Og det jo til forskjell fra de andre giftgassene som vi har snakket om nå, da, de vanlige gassene, så jo denne oppvart på gassbeholdere ved høyt trykk, altså 200 bar, okay, ja. Som en komprimert gass. Og så jo det at han giftig, men den jo også brennbar. Okay. Men det glemte vi å si, det jo for så vidt ammoniakken også. Ammoniakken jo klassifisert som giftig, etsende og brennbar. Så alt mulig da. Ja. Og så for eksplosiv. Så trenger man ikke å være så redd for ammoniak og antennelse utendørs. Nei. Men en ammoniaklekkasje indørs, så skal man absolutt ha respekt for brennbarhetsområdet til ammoniak, og at det kan tenne med en normal tennkilde da. Føles ut som all gass som indørs er bare trøbbel? I hvert fall i mye større grad enn om det utendørs. Det er ikke noe tvil om det. Og det derfor vi liker å si fra liksom bransjeforeningen og sånn at bruk helsveis av rør. Syrefaste, stort sett på alt, så vil du aldri få lekkasje. Ikke sant? Du har gode gasstette koblinger. Og der hvor man ser hendelser, så det jo fordi at noen som
kanskje tror at de vet hva de har holdt på med, da, ikke sant? Det at de har brukt pneumatiske ventiler, ventiler for vann, altså den type ting på et gassanlegg, som har jo ingenting der å gjøre. Så det er da det skjer hendelser, ikke når anleggene bygges på forskriftsmessig måte og etter norm, da. Ja. Så jo, vi var på CO. Ja, CO. CO, og da er jo da at den er jo giftig og brennbar. Ja. Og det er jo, som du sa, brandmannens verste fiende, og det er jo fordi at når du er på et brandsted med brandgasser, så er jo det du er redd for der, er jo egentlig det at CO er brennbar. Så fra, hvordan er dette da? Fra cirka 12,5% og opp til 74%, det er brennbarhetsområdet til CO. Så det er ganske stort brennbarhetsområde, 12,5 til 74%, nedre og øvre brennbarhetsgrense. Og det er jo derfor, jeg sier at liksom normalt sett i brandgasser da, så er jo CO-innholdet mellom 30 og 60% av brandgassene. Og det er da, derfor at det er, brandgassene er så lett antennbare i hovedsak da, på grunn av den CO-en. Oh ja, ok. Så kan du si det er et par ting til. Det er jo da hvis folk puster i seg denne CO-gassen da, på grunn av lekkasje, så er det jo sånn veldig enkelt fortalt da, litt sånn billedlig. Det CO gjør, den virker jo ikke gjennom huden eller øynene eller sånn, den virker gjennom pusten. Den fremkaller ikke noe kjemisk lungebetennelse eller noe sånt, men den, altså når du puster den ned i lungene og ned i alveolen og blodbanen og sånn, ikke sant? Så liksom når det kommer dette her hemoglobinet, kommer susen inn ned i, liksom i lungene der da, så er det akkurat som en taxi som åpner fire dører, og så står liksom oksygenmolekylene på holdeplassen og skal inn, ikke sant? Mm. Og så skal oksygenet da ut til cellene og produsere energi, og så at muskler virker og vi har det bra, ikke sant? Men det CO-en gjør da, når du puster inn CO-en, så på den holdeplassen så er den egentlig skikkelig bøllete, så han kødder det til med alle de oksygenmolekylene og tar plassen hans, binder seg mye lettere til hemoglobinet og hindrer oksygenopptaket. Så når den taxien liksom kommer fram ut i kroppen og til cellene og sånn, så blir det ikke noe energiproduksjon. Og så blir muskler sure da. Og når muskleren blir sur, så lages det melksyre. Så, og alle vet jo det, at som har prøvd å få løpe etter bussen og ikke rekke den, du blir ganske stiv i muskulaturen. Og det er det som i hovedsak skjer når du puster CO da, at muskulaturen blir sur. Og hjertet er jo en muskel, ikke sant? Og når den blir sur nok og stivner da, så får du hjertestans. Så det er liksom hovedutfordringen, sånn giftighetsmessig med CO. Så i tillegg så er det en veldig komplisert greie som ikke jeg skal prøve å begi meg ut på, men som også kan gjøre at du kan få noen hjerneskader da. Så det er jo sånn typisk for brukeren eller noe som puster inn dette her, ikke sant? Ja, folk som blir redde av at de har fått i seg for mye røyk og CO. Som... Ja, og da er jo vår jobb som redningsmannskaper, ikke sant, å få tak i det her med en gang, få velkommen ut og så få gitt oksygen. Så at oksygen den er liksom med på liksom å halvere den, eller redusere halveringstiden veldig mye da. Men hvis vedkommende har fått i seg nok CO, så er det jo bare trykkammerbehandling som virker. Ja. Så jeg skal ikke gi meg ut på noen detaljer i forhold til hvor mye, men det er klart at noen som er skikkelig CO-forgiftet, da er det jo bare å få dem inn på, ved hjelp av helse inn på sykehus, og så trykkammerbehandling. Ja. Skal de ha noen sjanse? Ja, nei, det er forhåndelig det da. Men... CO, det smaker vel ingenting, eller lukter vel, eller du kanskje ser det. Helt usynlig? Helt usynlig, ikke noe lukt, ingenting. Det er det som er det skumle med det som giftgass. For de andre giftgassene er jo sånn sett veldig greie med oss da, at de varsler at hei, her er jeg. Jeg lukter svovel, eller råttende egg, eller salmiak, som ammoniakken egentlig lukter da, ikke sant? Men CO'en gir ingen forvarsel. Ja. Hvordan skal vi håndtere dette med CO da? Nei, altså det er igjen, så er jo liksom bruksområdene ganske snevere, også veldig profesjonelle kunder, så det er ikke noe du bare oppdager sånn på et skadested som jeg kan komme på sånn veldig, veldig lett, og det er jo noen laboratorier og sånn som har dette her, og da er jo det veldig, eller alle de tilfellene jeg kan komme på, så er dette her i veldig profesjonelle, gode sentraler med rustfrie rør og med liksom helsveiserør, og det er koblinger, og det er CO-alarmer, og det er automatisk avstenging og alt sånn. Jeg tenker at det også som brandmann opplever å komme ut på det er nok ikke så lett. Men hvis jeg skulle ønske å si noe på vegne av bransjen og CO, så er det jo sånn at hvert år, dessverre, så leser man jo i media om folk som har omkommet som følge av propan, lekkasje og så videre. Og det er ikke... Som regel så er ikke det helt sant. Det som viser seg veldig ofte å være det som har skjedd, er at
det har vært en forbrenningsprosess med en propanovn eller et propankjøleskap eller et eller annet. Og det man må huske på at alle forbrenningsprosesser krever oksygen. Det betyr jo at du må jo ha fri tilgang på oksygen. For hvis ikke du har det, så vil du jo få en ufullstendig forbrenning. Og når propan brenner fullstendig med oksygen, så får du liksom avfallstoffene varme og karbondioksid og vann. Og hvis du får en ufullstendig forbrenning, så i stedet for CO2, så får du jo CO, fordi at du ikke får utvekslet at dette er fullstendig, og da sitter du plutselig med varme og vann og karbonmonoksid. Og det, der har jeg snakket med folk som faktisk har vært utsatt for det også, at de har sittet på hytta og fyret opp i peisen og propankoketoppen sin, og i tillegg en sånn propankomfyr, og blir sendt på sykehuset for overvåkning på grunn av CO-forgiftning. Det har ingenting med gassen å gjøre, det har jo ikke vært noe CO-gass der, det er ikke propan i seg selv som er farlig, propan gjør det det skal. Men vi må huske på at alle forbrenningsprosesser krever tilstrekkelig ventilasjon, sånn at du alltid kan opprettholde de 21% oksygen. Men en sånn propanovn, den vil stå og brenne helt til oksygenkonsentrasjonen ramler ned i 13-14%, og på veien dit så produserer den store mengder av karbonmonoksid. Ja, ok. Men det er jo litt greit å vite. Det burde vært folkeopplysning. Ja. Nei, men det er noe bra. Da tenker jeg at vi er ferdig med giftige gasser. Og da tenker jeg at vi skal gå videre til neste episode, som er en oppsummeringsepisode om gasser. Vi snakkes.